Dette er en god dag. Det er den siste dagen dere får se været i fra Stavanger og fra Sigurd på svært så lenge. Jeg håper at det er lenge, lenge, lenge til vi får se været fra Sigurd i Stavanger igjen. We'll meet again. Don't know where. Don't know when. But I know we'll meet again. Some sunny day. Come on, her været fra Strømmen. Ja, sikkert. Nei, det er nok fra samme gjeldene. Nå ja, det er det. Og det ligger som sagt i Spania, men det er ikke den varmen, selv om det høres ut. Du sier ordet Spania, så burde det liksom vært temmelig varmt der. Altså. Det er jo ikke mer enn rundt en 20 grader på dagen, og ja, selvfølgelig, det er jo greit nok, altså, for oss vestlendinger, men... Men, jeg vet ikke. Vi venter på det store varmen. Vi gjør det. Men i dag skal det være skyfritt etter hvert og sol. Og... Men han kommer ikke høyere enn 20 grader. Han gjør ikke det. Må være i den andre som holder en beskyttende hånd over etter det. Altså. Så vi ikke skal bli solbrent. Det har ikke peiling. Ha en fin dag. Hva dag er det i dag forresten? Tirsdag. Ha en fin tirsdag, folkens, som snakkes med. Hei, hei. Ja, takk, Ove. Ja, vi har litt av det samme problemet her. Nå har vi i en 14 dagers tid hatt en temperatur oppe i en 8-29 grader. En dag hadde vi 31. Men den gode varmen, den har vi ikke hatt enda. Og i dag så skal det ikke bli mer enn 23 grader. Og da kommer dager nå vi bare ned i en 21, og faktisk helt ned i 19 grader den ene dagen. Og så kan det være uttrykt for regn til og med. Nei, det er kaldt i Spania for tiden. Og så får vi besøk. Og vi har besøk, og så får vi mer besøk. Og så har vi det kaldt. Det er trist. Ha en riktig god dag, alle sammen.